Hello, hvordan går det med VR-briller? Det går Hei alle sammen, og velkommen til en ny videovlogg. I dag så skal jeg opp til Truls for å filme Trulsetorsdag. For i dag så er det tirsdag for meg, men det er fredag for dere. Så nå skal jeg ta bussen. Jeg tenkte å stikke innom en butikken for å kjøpe noe å drikke på, tenker jeg. Fordi jeg blir alltid tørst når jeg filmer hos Truls. Nå hører det ut sånn at bussen... Nei, det var buss. Men bussen gikk i feil retning, så det er greit for min del. Men jeg tror at... Eller, ganske sikker på at jeg ikke rekker bussen, fordi... Du vet... Jeg har bare uflaks. Men, sånn er det. Dere får være med på denne dagen her. Dette er en, så å si, en behind the scenes vlog på en måte. Sånn, cirka. Ettersom at dere er med på jobb da. Eller trusetorsen for den skyld, for det er mange som lurer på det. Det blir bra. Så, la oss komme opp til Nordic Screens. Da har vi vært i butikken, og så har vi gått glipp av de bussene, som jeg sa, som nå skal vi kjøre forbi. Da står vi på bussholdeplassen og venter på ny buss. Da. Det burde komme ganske ofte, fordi det burde komme klokken, eller hver 10 minutter, skal jeg si på en måte. Klokken er 9:30. Jeg skal være på Nordic Screen klokken 11, så dette burde gå ganske plettfritt. Så... Ja, det er litt småkjølig, det er det. Det er spesielt sludder, eller ikke sludder, men småfuktighet i luften, da. Sånn er det med den saken. Så da får jeg bare stå her og blomse litt, og så forhåpentligvis så kommer bussen. Jeg kommer til Nordic Screen, her sitter Truls med VR-briller, se! Hello! Hello, hvordan går det med VR-briller? Det går... Det går for så vidt bra. Jeg ble syk kvalm, jeg testet det. Altså hos Kim. Ble du kvalm? Ja, jeg ble syk kvalm. Ja. Ikke sant, Kim? Ja! Jeg ble ikke kvalm, fordi den har ikke sånn, den henger ikke så heftig etter litt. Spennende! Det ser ikke så smart ut da, men jo, det ser kult ut. Det ser egentlig ikke dumt ut, det ser kult ut. Cyborg. Ja. Du kan ikke velge. Robocop. Ja, vi prøver en ny setup på Trulsetorsdag. Hva tenker du om det, Truls? Spennende. Nå har det jo vært alt for lenge, jeg må si, det samme kjedelige. Jeg begynner å kjede meg i å gjøre Trulsetorsdag, pluss at den viser, jeg har ikke så mye visninger lenger. Så da tenker jeg, hvorfor ikke bare tone det helt ned? Bare, ja, slapp av, jeg må si. Så det nye setup er at vi har flyttet alt inn til kontoret til Truls. Vi har jo satt kamera i hjørnet der. Så vi skal jo sitte, og så sitter jeg med en monitor der for å se bildet. Dere kan se hvordan det her ser ut etter hvert. Men det er også mye lettere også, for da slipper man rigge opp og rigge ned. Og det tar veldig mye tid å rigge opp ting og rigge ned igjen. Dette er litt annerledes, men jeg skal forklare hvorfor. Kjør intro. Mitt navn er Truls, og dette er showet hvor vi... forklarer egentlig hva som har skjedd, hva som kommer til å skje, voldelig olje kommer tur innom, og selvfølgelig spør Truls. Jeg har lyst til at flest mulig av dere skal svare på de spørsmålene, ta og huke alle spørsmålene nedover den lista som dere har lyst til å se. Det er da alt fra Minecraft, forskjellige typer Minecraft-ting. Det er Truls Torsdag 99%, Trodel, alle disse showsa og alle disse videoserene som jeg har. Jeg har ikke plass til alt, jeg merker at det tar ikke så alt for lang tid å produsere ting, men jeg har ikke plass om dagen til å putte inn, liksom... Hva har du fant ut av, Kasper? Vi var 86 episoder eller noe sånt av Trulsetorsdag.
Det er tilsvarende 1,5 år. 1,5 år med en Truls og Torstad hver eneste uke. Og det har gått i det samme. Det har gått i å svare på tullespørsmål. Det har gått i å forklare hva som har skjedd, og hva som har, selvfølgelig skjer sånn utover. Henrik har jo flyttet inn på kontoret her, og jeg og han har lagt mye videoer siste. Vi føler kreativiteten, og jeg merker at det å ha en kompis og kunne gjøre ting med, gjør at jeg får opp motivasjonen min. Så det dritfett. Jeg synes det gøy. Jeg var på et Pokemon Go-event på Aker Brygge med Sen Joakim, og jeg prøver å bli den beste i YouTubers life. Denne uka så skal Volle Ole dra meg inn i, hva er det heter for noe? Ukas Truls versus Nord-Norge. Ukas Truls versus Nord-Norge. Let's go. I dag har jeg lyst til å rett og slett droppe Spør Truls. Fordi det er, det begynner å bli ganske slitsomt, og mange av spørsmålene begynner å gå tom for liksom interessante spørsmål fra dere. Da var Trulsetorset over, og jeg skal da hjem og slappe litt av, tenker jeg. Ta og streame litt Destiny kanskje, ta opptak. Og planlegger ting som skal komme ut da. For dere som ikke har sjekket min 5K-spesial, så får man det opp i høyre hjørne. Jeg tror det er der. Jeg er litt usikker. En av de delene, og så finner du også linker her nede. Ikke glem å like videoen hvis du gjorde det, eller hashtag Thomas for Plessy. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe å lure på. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra. Boop.